Han gjør det, og vi kan si fort at rett før pause så skal vi ta denne første. Nelsen, og så er det jo en drømmeåpning på andre omgang for Gjøvik-Lyn. Og ditto bare litt for Asker. 1-1. Og den kom tidlig. Og det er Ryan Nelsen som gjør det. Ryan Lee Nelsen. Slås inn. Bør jo kanskje ha kontroll på den, Arsani. Men mister til Nelsen. Enas kvalitet på det her, og her er det 1-1 mot Løvn og Lekai. Får du ta den? Nelsen helt alene med keeper nå. Kommer seg forbi Theodor Nilsen, og han bare spasserer den ballen i mål til 2-0 til Gjøvik Lyn. Ekstremt enkelt mål det der av Gjøvik Lyn. Veldig fint gjort av Nelsen, som bare er helt kaldt og rolig. Kommer seg forbi Theodor Nilsen. Og har vel ikke skåret et enklere mål i sitt liv enn akkurat der. Som vi sa i stad, Tull fotball må få det målet der, fordi det er ofte at det blir... Henning Hauger med plass. Triller den til Agelin. Salo i problemer, Nelson bryter, kan komme en mot keeper, skyter og i mål! Det er 1-1 på Sandvika stadion! Og vi ser det igjen. Gjør ingen feil når han kommer alene med Golden Midtgarden her. Men hele oppstår jo når det er en kjempefeil fra midtstopper Benjamin Salo. Og den kan bli skjebnesvanger for Bærum i kampen for å overleve i divisjonen. Ser det igjen, tar seg for god tid. Det skal på 0-1 på bortebane i Gjøvik. Det var jo sesongen der Levanger vikket opp fra avdelingen. Hemle Kai. Og det er da Gjøvik-Lyn, det skåres det. Nilsen blir spalt gjennom av Lekai. Da er det Gjøvik-Lyn som tar ledelsen på bortebane mot Levanger. Kai faller gjennom. Nelsen er vanskelig slegget. Ja, så kommer en skikkelig uvær inn her. Her kommer også Lekai. Ja, finner Nelsen. Og der er det 1-0 til Gjøvik Lyn. Ja, det er et vakkert angrep av gjestene. Og det er Nelsen som setter den. Skal se det igjen her. God ball mot Rakel Kai. Ser Nelsen ut 45, og det er veldig bra satt. Ja, det er bra, Heiberg og Lekai og Nelsen. Oi, den gikk jagge meg inn. Oi, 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 oi. Det er 1-0 til Asker. Det er litt sånn klassisk mål, spør du meg. Det er Heiberg opp og Lekai tilbake til Nelsen. Bruker venstreslegget si og skårer. Jeg får ikke opp noen replay her, men jeg synes det er ganske passivt keeperspill, må jeg si. Jeg tror han føler. SK i Gjøvik-Lyn. Skyter, triller den i hjørnet, og...
øker til 3-1. Og så er det viktig å juble. Så Ryan, han jubler. Det er smittende. Der er Løvli som tar selv, ja. Løvli skal ta straffe selv. Og skyter i mål, Ole Kristian Løvli. Ferreira som får det fisparket mot seg. Der er Ringstad og Rydrup. Jonathan Sandberg prøver å vende mot Ryan Lee Nelsen. Nyhagen... Ja, så vinner Nyhagen det, og så skårer Ryan Lee Nelsen! For en skåring! Og der fikk Ryan Lee Nelsen betalt for sin oppoffrende spillestil. En vanvittig scoring, men Andreas Nyhagen var uheldig der. Ball som spredt, skal prøve å få, og så er Hagerup ute. Skal vi se den i reprise. Inne i feltet der, men ser litt ut som det er noe gærent. Sørløk som er i den situasjonen, så kommer Gjøviklin igjennom. Skal du punktere kampen da, og så gjør du det! Ryan Lee Nelsen på en overgang av høy, høy klasse. Skårer 3-0 for SK Gjøviklin. En strålende overgang. Vi ser den i reprise. Det er jo helt åpent, og så vinner du den duellen der. Ryan Lee Nelsen kommer igjennom og setter den elegant. Ja, det er ikke noe tvil om Brodhangen. Ja, det er nydelig av Lee Nelsen. Og det er Rocky Lekai. I boks mot Olsen som header, og det er mål. Det er scoring. Kjem Ryan Nelsen. Og skal da passningen er uselfisk der. Og da er det tre. Gjennom to-tre spillere kan Gjøviklin komme på en overgang. Ryan Lee Nelsen, kan du skyte? Stikker til Rocky Lekai, Rocky Lekai, skyter i goalen! Og der er Rocky! Er det åpning ute på siden, Ryan Lee Nelsen? Kommer til å dra seg innover i feltet, vil jeg tro. Og skyte. Det gjør han, men han legger seg inn, og så er det kjempe, så er det skåring! Lekai skal ha en prøve seg. Det gjør han. Å, for en skåring av... Godt gjort. Ut til Hestad på kanten. Svinger seg inn. Går rett gjennom feltet. Hele gangen er til Nordabalen og... Kjemmer Ryan Nelsen. Og skal da... Passningen er uselfisk der. Og da er det tre. Sesongen veldig, veldig bra med 10 poeng på de 5 første kampene. Det går tråd etter hvert. Det er Nelsen som gjør en veldig, veldig god def. Rett i muren. Nelsen jaktes ned av 3 Kjelsås-spillere, men løst. Ja, det er bra, Heiberg og Lekai og Nelsen. Oi, den gikk jagge meg inn. Oi, oi, oi. Men det er ikke noe tvil om at Raufoss dominerer ganske stort. Eller, ja, den dominerer i hvert fall i ballinna hvis vi hadde... Men så kommer det, vet du. Men der kommer den. Men ser ikke ut som det er noe gærent Sørløk som... Som er i den situasjonen, så kommer Gjøviklin igjennom. Skal du punktere kampen? Har egen banaldel når de møter Hankam i Eliteserien. Det skal jeg lindre med.
God takling I innesentralt der Røviklund vinner. Treningskampen på Børstad, det jo I all hovedsak på grunn av det en glimrende matte her, og mye nyere enn på Børstad. Og så her kommer det en bakgrunnspassning som veldig fin, men...